Før videoen for i dag starter, så ønsker jeg å meddele med dere at Gullsnutten 2017 har endelig begynt. Gullsnutten er en norsk prisutdeling for oss YouTuberne som skal sendes på NRK den 1. april. Det jeg ønsker at du skal gjøre er å gå inn på gullsnutten.no og stemme på din favoritt-youtuber. Selvfølgelig så ønsker jeg å bli nominert selv. Så hvis du ønsker å stemme på meg, så vil jeg si tusen hjertelig takk, og jeg blir i alle fall evig takknemlig hvis du ønsker å stemme på meg. Så da har jeg ikke mer å si enn tusen hjertelig takk på forhånd, og kos deg så riktig masse med dagens video. God dag alle sammen, og hjertelig velkommen tilbake til den serien du digger mest på YouTube, nemlig det her er det sykeste jeg har skjedd. I dag så har jeg plukket ut tre kjempespennende og ikke minst syke klipp som skal ta og skje akkurat nå. Så da, folkens, tar vi bare og kjører på. Ok, så de er under en bu, og det ser ut som han der mannen skal ta og så klatre opp den her svære istappa her. Alle sammen vet jo at det her kommer ikke til å gå bra. Det her kommer jo overhodet ikke til å gå bra. Se der da. Det er akkurat det jeg sier. Det her går jo selvfølgelig ikke bra. Å fy flate. Altså, tenk dere hvis han her har fått den der på seg da. Det har jo vært helt sykt. Det var kanskje veldig nærmere for å finne på seg også. Skal vi se. Da, det var nærme, det var utrolig nærme før den fikk en på seg også. Det sier, skal være litt forsiktig kompis, skal være litt forsiktig. Volum nummer 13, ja, submit videos via the submission for me, baby. Ok, da vet du, da er vi på motorsykkeltur. Vi kjører jævlig fort også, det er ikke snakk om heller. Oi, i alle lager. Her begynner jeg fight, vet du, her catfight. Oh, det er sånn det blir spennende. Det her sånn det blir virkelig spennende. Ok, jeg vet ikke hva som skjer der. Kanskje noen, nesten kanskje. I don't know. This is him. Her går det unna, ja. Her går det virkelig unna, Junar. Det går fort, da. Vet du, en ting jeg har supplest til, jeg har fått så... Oi, i alle dager. Nei, ikke sånn, lander på hodet. Den vent 120 kilo, den go-karten her. Og han får den på. Nei. Åh, the cart. Hittil ser det på det. Han som har en pen. Fy flate, 120 kilo rett om. Nei, det går ikke. Dæven. Det har måttet ha gjort så vondt, det. Det har måttet ha gjort så vondt. Og vi står i trafikken, og det skjer ikke så veldig mye akkurat her. Annet enn... Oi, blod! Blod! Stå! What? Ok, hva som skjedde der egentlig? So this clip right here is okay, the most random one ever had. Intense, I couldn't just put it in without any reaction. I want to educate you guys that you should never follow any lines in the backcountry if you don't know the area. Please don't do this, okay? Always check the area before going anywhere where you don't know where you should go, where you shouldn't go. Okay. So check this out. It's coming. Nei! Oh! And he survived without any injuries. This is incredible. I'm pretty sure most of you guys already saw this. Sånn seriøst. Det var langt. Det var seriøst skummelt. Ekstra klipp. Lightning. Nei, det må skje ned. Seriøst, det var helt sykt. Han her fløy jo sånn helt seriøst i luften da. Bare følg med nå. Skjønner jeg? Han flyr jo! What? Hallo? And he survived without any injuries. Han overlevde det der. I'm pretty sure most of you guys already saw this. Åh, herregud, jeg bare... Jeg som står her med høydeskrekk, og... Åh, nei. Det der, vet du, jeg bare tenker, hva har skjedd hvis jeg har kommet til å blitt utsatt for det her? Og dratt i et stup, og så har jeg bare dottet kjempe... Nei, vet du, jeg har ikke tanke på det der. Jeg klarer ikke tanke på det der. Og det er overhodet ikke noen nær døden opplevelse da. Overhodet ikke. Men i alle fall, det var et veldig spennende klipp. Vi kjører på med klipp nummer to. Og da går vi ned. Da går vi over tilbake til volum 12. Jeg spoler litt bakover, jeg. Tok det med jeg fant sånn som så interessant ut. Jeg ser som en jævla klovn som helt på... Nei. I fallskjerm! Tuller du klarte den ikke, og... Nei, den henger på seg til føtteren, da. Den henger på seg til foten. Hva
Nei, hva gikk det med han da? Herregud, det går jo ikke, vet du. Det er helt sykt, det var kjempehøyt også. Fikk det, eller? Rett før. Herregud, Hoppis, du er syk og sånn. Det der er helt sykt. At han virkelig tør det der uansett. Altså, han er jo ikke noe sikker på det der, liksom. Den satte jeg fast i foten, og jeg fikk den akkurat ut før han landet. Da vil komme andre min nå for Robben hvis den ikke har kommet ut. Åh, dæven. Han har ingenting på seg, i hele tatt. Han har ingenting, han har hjelm eller noe på kroppen. Han hopper bare deskler og shorts, liksom. Oi, så stopper han her, Anja. Der, ja. Skjer det her. Bam. Expert-en. Og det filmet med, nei. Tulle filmet med YouTube her, også. Shit. Dæven. Det der er sykt. Det der er virkelig sykt. 21 fans per injuries, 12 threatened at etter annet. Østen i noen som den konsentrerer det forward, driver hook call. Aftermath, jeg må fortsette inn i original. Ok. Men det der var sykt. Det der var crazy. Her også, skal vi se, ser vi et eller annet på hva som skjer. Sikkert en racebil eller noe sånt. Nei, var ikke der. Jeg vet ikke hva det er i gang. 140 km/t. Så kjører jeg en bil til venstre. Som ikke er brukt, som garanterer. Ikke, nei, 200 km/t da. Nei. Hvor en person ikke så seg i sidespillet, og kjørt heller til venstre. Ja. Utrolig mange idioter i trafikken. Oi, ja, det dreier seg en kalibra. Oh, det skipte en fyrstelig anfall. Wow. Oh, das ist John Winterhaus. That happened very quickly, for å si det sånn. Fy flotte, det der kom veldig fort. Det var sånn, det krasjet, og så var han full med flammer med en gang. Helt sykt. Han kom seg ut derfor da. Takk, gudskjelov for det. Tilbake til trafikken da. Det er veldig mange ting som skjer i trafikken da. Veldig mye bil og veldig pakket. Å, der skjønner jeg. Nei. Snakk om millisekunder. Snakk om millisekunder da. Fy flotte, bare følg med her nå. Bare følg med her nå. Å, dæven. Den er nærme. Det der var utrolig nærmest, ass. Men det er jo ekstremt syke klipp dere her også. Vi kjører på tilbake med en siste klippe. Volum 9 gangen her. 13, 12 og 9. Her ser det ut som noen har... Transit Police Officer, et eller annet. Som har svimet av, eller... Et eller annet, jeg vet ikke hva han driver på med. Men, det der er togspor, kompis. Det der er togspor. Du må virkelig ta, og så kom deg opp nå. Du kan ikke ta så ligge der. Hva som har skjedd med han da? Jo, det er akkurat, vet du. Det er akkurat nå. Det er seriøst, det er akkurat nå. Det er sånn ting du ser på filmer, at de klarer akkurat å redde den i en sekund når toget kommer. Helt sykt. Ok, han vil ha dø han, ja. Han fyren her vil ha dø han, vet du, selvmord han. Men han der nekta og la han dø. Så han hjelper han. Så der han vil på sporet, han vil bli kjørt over. Det der er helt crazy. Ja, men jeg har liksom ingen ord til å forklare på hvor sykt det der er at folk vil dere der. Det er helt sykt. Samtidig som dere er nå, det er sikkert en eller annen person over, eller en motorsykkel, eller en bil, eller whatever over. Kan garantert gjøre det. Jeg er så lite sikre folk der, jeg aner ikke. Se der, nå er det noe helt bortest der. Jeg ser ikke helt på hva det er, for det er så mye piksel da. Det er ikke så veldig bra kvalitet på den. På videoen her. Men er det folk, eller hva er det for noe? Et annet tog? Det er et annet tog som kommer i samme retning. Et annet tog som kommer i samme retning, og det krasjer. Som kommer i samme... Å, fy flate. Som kommer i samme retning og krasjer, ja. Se der, ja. Alle som har overlevd. Ok, så nå kommer det i alle fall et veldig syk klipp. Jeg vet ikke på hva det forrige klippet var, men nå kommer det i alle fall et veldig syk klipp. Så hvis du ikke ønsker å se på, så ikke se på akkurat nå.
Men her har vi tre kompiser, mest sannsynlig, som kjører motorsykkel. Og så dette her. Rett. Oi, oi, oi. Så rett og slett bare krasje. Ok, det var ikke noe mer enn det. Men, åh, se sykkel da. Se sykkel! Sykkel ble jo herpa. Sykkel ble jo knust. Wrecked ass, kompis. Wrecked ass, brusjan. En sykkel har vært wrecked. Og bilen der også, han er på høve. Altså, det er såpass, ja. Det er virkelig såpass. Det er også veldig sykt. Det er at det virkelig at bare... at sykkelen bare flyger av gårde, ja. Det er noe så. Men i alle fall, da har jeg skjedd gjennom tre syke klipp. Jeg må si virkelig at i omgangen her så var det noen skikkelig syke klipp, altså. Det er i hvert fall ene. Det var ganske syk. Han hoppet over et stup. Jeg er ikke sikker på om det, om det forrige videoen, om det enda sykere klipp, eller om det var sykere klipp i denne videoen her. Ta gjerne også kommenter det i kommentarfeltet hva du syns. Hvis det ikke har skjedd den forrige, så ta gjerne og gjør det. I alle fall så får du ha en fantastisk fin dag videre. Ta gjerne og så klikk igjen en tommel opp, gjerne og kommenter, ta gjerne og abonner. Så får du nok en gang ha en fantastisk fin dag videre, så snakkes vi i morgen med en ny video. Ok? Ha bra, kompis.